Hallo, Marius Holte her, 22 år, født og oppvokst på Hamar. En ordentlig storhamargutt. Jeg spilte da på Storhamar til jeg ble 16, begynte på gymnaset, da flyttet jeg til Sverige. Spilte i Karlstad, Färjestad, juniorhockey der, og spilte 1,5 år i juniorhockey, og så ble det seniorhockey med Skåre i et par måneder, så ble jeg flyttet til Bofors, Bobcats, allsvenskan i Sverige. Spilte der i 1,5 år, og så dro jeg videre til USA og prøvde litt. Jeg ble drafta i 2002 av Dallas Stars, spilte et bra junior-VM i Slovakia og ble drafta i andre runde. Skrev under med Dallas for 2 år siden, har spilt der borte i 2 år. Fått noen treningsmatcher med meg med Dallas Stars, og så spilt i farmlaget deres i 2 år nå. Jeg skrev da under 2 års kontrakt med Dallas og toveis kontrakt. Spilte 2 år i AHL, 1 år i Houston Aeros og 1 i Iowa Stars. Det var veldig bra, synes jeg. Det er helt annen hockey der og tøffere stil, så det passer meg kanskje litt bedre. Å komme inn i Dallas Stars er kanskje... I og med at jeg bare er 22 år nå og akkurat fylt det, så er det jo nåløy trangt, og gjennomsnittsalderen der er jo 5 år høyere enn det, cirka. Så det er jo ikke lett, men man skal ha tålmodighet og spille bra over en sesong, en hel sesong, så håper jeg det kommer, og det tror jeg. Målsetningen min er jo så klart å ta i hvert fall få 20 kamper med Dallas, har jeg sagt da. Om det blir fra begynnelsen eller om det blir midt i sesongen, spiller jo ingen rolle, men som jeg sa tidligere, så er det jo, de har veteranspillere på laget, så det er jo vanskelig å ta og slå seg inn på en fast plass og spille en bra sesong i farmelaget, pluss å få noen bra matcher i Dallas, så... Kanskje bli signet i en annen litt dårligere klubb neste gang. Eller noe i den duren, det er målsetningen. Marius er en spiller som vi aldri har fått nyte godt av i Storhamar på seniornivå. Han dro herfra som 15-åring til Sverige, men det viser vel også litt av hvordan type han er. Han er ambisiøs, vil noe med idretten sin. Jeg hadde gleden av å se han under AVM i fjor, og synes han har utviklet seg mye på de årene i Kanada. Han var tidligere en spiller som hadde mye og store offensive kvaliteter. Har vel utviklet spillet uten puck og rollen sin mer i Kanada. Blitt en mer komplett spiller. Får nok ikke det utrommet for å brillere offensivt der borte og fungerer godt i en sånn rolle også på landslaget. AVM i
i Riga i mai var vel suksess, synes jeg. Vi spiller mot bra lag og, som har med NHL-spillere, og det viser at vi holder, vi blir ikke pisset på, som du sier, men vi holdt bra resultat og vant mot Danmark, og den viktigste matchen har holdt oss igjen i AVM, og som du skårte et der, og det og gjorde et par poeng, og det jo jævlig moro. Så det spesielt når du spiller mot de gutta der, og som skal være en av de bedre i NHL, og vise at du kan danse litt rundt med dem også. Fremtiden etter det året her, så håper jeg på at jeg gjør en bra sesong, at jeg får noe nytt der borte, men blir det ikke sånn, så får man jo vurdere å se hvor det er bra å spille en, og som du kan leve på hockeyen, og som det er det jeg vil mest, så det er jo det som er fremtiden min, håper jeg da, i de neste 10 årene, ja. Eller mer. Storhamar, jeg synes det er veldig morsomt og fine gutter å være med og trene med, og jeg synes det er en bra organisasjon. De treningsvillige, synes jeg, de klager aldri, ikke som jeg har hørt det nå i hvert fall, og det er viktig det, og de går på jobben, de fleste av dem, og kommer på trening og er like glade og aldri slitne som man får det inntrykk av, så det synes jeg er veldig bra og positivt, og håper de tar og gjør en veldig bra sesong og et bra NM-slutspill, så blir det her golden. Jeg får jo ta sjansen til å takke Storhamar og alle gutta her at jeg har fått vært med dem og trene de ukene her før jeg drar, og det har vært veldig moro. Patrick Thoresen har jo vært med og trent litt med på siden, og vi har jo pushet hverandre litt. Det er jo ikke så gøy å trene alene, så det har vært veldig fint, og jeg håper Hamar-folket vil støtte Storhamar gjennom hele sesongen og videre fremover fra en kanon, så det synes jeg er veldig fint.